in the morning, touch his little flute starter, see his little mittens, give his nose a boop start. When I wake. No, no está. No, no estoy, no estoy. Ikke bry deg om oss, vi bare utslett. Du som var veldig søt. Vi hadde så mye valpemorro. Ja, jeg skal det. Så tar vi litt boken der, da. Nom, nom, nom. Hey, humans! Ja. Kjempesøte korger. Vi var søte. Hva det en Hva står det? Pelagin. Hva står det? Ja! Mamma, hvor var det der? Hva sto det for noe? Hva sto det for noe? Hva skal jeg si ut? Brillese. Skal jeg få brillese? Nei, din står det. Kassekass da. Kommer jeg på hvor god det er? Ja! Ja! Seriøst? Jeg tror du ser det, eller? Ja. Om 4 uker så ser vi valpen til å ta. Da får vi en korgevalp som heter Jim. Det er en av de to som lå på fanget til Kristina. Jentomi. Ikke du så gråter en gang! Vi vet ikke hvem av dem guttene var, det blir en av de to guttene jeg hadde på fanget der. Ja, de to oransje. Ja. Ja, de to oransje. Da kan de være kompiser. Ja, korgen har opplevd fått en egen konto. Han heter Jim. Vi betalte dere.